Jeg skal nå vise hvordan du tar opp et telefonintervju her I studio. Da det viktig faktisk å begynne med telefonen. Du løfter røret, og så slår du nummeret til den personen du skal ringe til. Og det som litt spesielt at det tar kanskje 20, nesten 30 sekunder før den kobler seg opp. Så den litt treg, men du bare slår nummeret akkurat som vanlig. Når du har fått kontakt I andre enden, så sier du hei. Jeg skal nå koble deg på I miksebordet, bare vent. Så kan du koble på miksebordet her, og da trykker du på en knappen som heter Connect. Og så må du ta opp spaken sånn at du får opptaket inn. Og da kan du bare legge på her, for da telefonen koblet inn I miksebordet. Da det viktig å bruke, ha telefonspaken oppe, og ha mikrofonspaken oppe. Og så det bare å gjøre opptaket du trenger. Og når du ferdig, så det bare å trykke vekk connect-knappen, da har du lagt på, og så det å stoppe opptaket. Så du ferdig.